Jeg er 20 år gammel, og jeg er stolt for å være ungdom ifra nord. Men nå er jeg faktisk bettelig lei av den nedprioriteringen og ødeleggelsen av Nord-Norge. Den avtroppende regjeringen, de kan forvente seg en tydelig markering til utgangsdøra. Landsmøtet, vi trenger en satsing. Ikke bare på ungdom, men på ungdom i Nordland, ungdom i Nord-Norge. Vi har mange hybelboere, og da trenger vi en utdanningssektor som har fokus på ungdom. Vi må ha gode tilbakeføringstiltak for de som ikke har fullført VGS, og vi må ha en oppfølgingstjeneste som faktisk funker. Vi trenger gode kultur- og fritidsordninger som lavterskel for barn og unge. Og vi trenger å arbeide for en tannhelsereform der tannhelse inngår i egenandelsordninger. Alle skal ha råd til å fære og tannlegen. Uavhengig om du er en fattig student, arbeider som fisker eller går på NAV. En brekt tann er like viktig som en brekt hånd. Landsmøte, vi har et valg å vinne. For vi kan ikke lenger se på at vi blir sultefôret av dagens høyre regjering. De har tatt ifra oss ungdom i nord, både arbeidsplasser og utdanning, og nå har de faen meg gjort det dyrere å bosette seg her også. Vi i Senterpartiet, vi må skape gode lokalsamfunn for unge, voksne og gamle, her nord og der sør. Vi skal skape forutsigbarhet. Landsmøte, vi trenger en satsing i Nord-Norge. For jeg vil bo i nord.